Du kan dra til en viss plass akkurat nå. Hei, sønne sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Indis Eventyr her i dag. Vær kommer endelig til The Sims 4, og i denne anledning så er det kommet et ønske om å få Indis vintereventyr, blant annet. Så derfor så må vi da prøve å gønne litt på for å da bli ferdig med huset vårt her. Vi mangler fortsatt en god del. Jeg tenker at vi prøver å komme oss mest mulig ham på første etasje, før vi da går videre til andre etasje og begynner der. Og så er det også en tredje etasje som vi også må gjøre noe med. Så det er mye som må fikses, der så må vi da prøve å bare gønne litt ekstra på her. Så det vi skal prøve å få gjort nå er å da få gjort ferdig den kroppsbygger her. Vi er på siste mål. Så vi må da komme oss opp tre nivåer til, pluss at vi må nå det maksimale kroppspotensialet. Hva skal vi gjøre her? Vi skal ikke på jobb før om tre dager. Det er egentlig bare helt supert, for da har jeg da tre dager der jeg bare kan fokusere på trening, trening, trening. Vi er sultne, ser jeg, og vi må på do. Vi bare reiser rett på treningssenteret, tror jeg. Ja, da har vi startet en sånn klubbsamling. Den er i orden. Kan vi da gå... Vi trenger egentlig mest mat enn å gå på do. Så det jeg tror vi gjør er at... Oi, der står det noe mat. Thank you! Gå og ta den personen der. Markus Flex er her. Han er jo da den klubblederen i kraftgruppa. Så det er egentlig bare veldig fint. Å, herregud. Det der var en stor ful. Shit. Det var en gigantisk ful utenfor på hagen her. Den var monstersvær. Den var bare sånn helt vanlig ful, liksom. Den var skikkelig svær. Krydderfestivalen er i byen. Ok, det gidder jeg ikke å dra på. For nå har jeg spist. Kan du legge til den her i... Legg vekk. Sånn at den ikke blir dårlig, så kan vi da få spist litt senere. Nei, klappe en super, ja. Der er den lagt vekk. Du er gul på do nå, så jeg tror at vi bare går rett ned hit. Så er egentlig alt klart at vi kan begynne å trene. Sånn, så det vi da gjør da, er at da går vi og trener litt sammen. Nå er vi på samling med kraftgruppa her, som sagt. Kan vi få noe sånt, eller er vi for flinke nå til å få sånn der treninggreie? Inviter Markus til å gi opplæring. Det som er litt sånn fint nå er... Nei, jeg glemte å invitere Jasmin Holiday! Jeg skulle akkurat si at nå er det trippeluke. Fankeren! Det får vi bare... Får vi invitert henne hit? Ah, filleren! Vi kan bare invitere fra der hvor vi bor. Vet du hva, jeg tror kanskje at vi skal gjøre det, for da får vi opp litt fortere her. Indi kan nå utføre en storslått treningsøkt på vektmaskinen. Greit. Men du, Indi, go home. Call Jasmine. Get more shit done! Greit, da er vi hjemme. Ring Jasmine. Det er så idiotisk at vi må reise hjem for å invitere hun. Jasmine, kom over en tur da. Jeg trenger å prate med deg. Oh, Jesus Christ, den telefonsamtalen har bare evigheter. Jeg kommer med en gang. Oi, der kom hun virkelig med en gang da. Let us see. Pause. Spør om trippelkraft-tingen. Om det skulle gå langt unna, det er jo klart det. Ja, vi må jo inn en tur også. Kom inn da, Jasmine. Se hvordan jeg har fått det i huset mitt. Hvor er det skall? Nei! Kan du... Stopp! Indi! Seriously! Vi må sette opp et eller annet her, altså for at du skal slutte å gå opp der. Jesus Christ, hvor ble jeg av nå? Stakka igjen. Don't you dare... Åh, Gud. Tuller du med meg? Tuller du med meg? Åh, Gud. Ring jeg igjen til. Nå tester det spillet her ut grensene mine så utrolig mye. One eternity later. Jeg kommer med en gang. Fint. Da står du her nå. Hvis jeg kan prøve å trykke på en i dag, så hadde det vært... Åh, Gud! Jeg blir så lei! Hvorfor funker ikke det her nå? Kan du gå hit, da? Åh, herregud! Sims!
du kan dra til en viss plass akkurat nå. Bare først og fremst, lås igjen den døra for absolutt alle. Ingen skal prøve å gå inn der nå. Kan du gå dit da, og så kan du ta ringe henne på nytt igjen. Kommer med en gang, og så det fint hvis du kan stå her litt nå, sånn at jeg får snakke med deg. Be om kraftøkning. Og så får jeg ikke engang gjort det på det jeg... Åh, tell til ti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pust ut. Hvorfor får jeg ikke på alt? Hvorfor får jeg kun på de tingene der? Jeg her for å hjelpe deg med å spise bedre mat, stinke mindre og uttrykke deg mer. Be om en økning, så gir jeg den så lenge perioden varer. Og selvfølgelig kan du endre kraftøkningen når du måtte ønske. Da bare ring meg og be om en annen. Jeg har tre alternativer. Du kan forbedre ferdighetsøkningen i hagearbeid og matlaging. Nam nam! Alternativt kan du forbedre fingerferdighet og ferdighetene i maling og fotografi, hvis du har lyst til å prøve deg som kunstner. Eller kanskje du rett og slett har lyst til å være mer utendørs. Ikke noe problem, jeg kan forsinke reduksjon i målerne på sult og hygiene. Så hva blir til? Vet du hva, da tror jeg kanskje at vi da går på den der forsinka på sult og sånn, da. Fordi jeg tror at vi er ganske høyt arkeologi. La oss se, og maleri også er jeg på toppen av, og jeg gidder ikke å begynne med den der fotogreia. Da drar vi tilbake på treningssenteret. Da fortsetter vi med å trene her. Hvordan ligger vi egentlig an i forhold til den der maksimalt kroppsmål? Det må vi se etter her, endre sinnskaperen, for der er det egentlig å se hvordan vi ligger an. Vi nærmer oss ganske mye. Det er bare en bitte lille igjen her. Det jeg tror vi kanskje skal gjøre det i stedet for å løfte. Jeg tror kanskje at vi må helt i toppen på denne også. Jeg litt usikker om vi da bare må ned dit, eller om denne må ut til topp så. Men vi finner ut av det. Er det noe vi kan kjøpe for å hjelpe Indy her? Aldri utslitt, den har vi vel, tror jeg. Lært har vi. La oss se her. Morgensim og natteram, kanskje kunne vi ha tatt. Så kanskje en Insta-slanken der, hvis vi venter litt med den, men det er et alternativ, for da blir vi så tynne som mulig. Så da prøver vi bare å trene mest mulig vekter, for å da få opp den muskelbaren. Nå burde jo egentlig bare natterantrekket ha slått inn, for klokka er jo 2 på natta her. Hvordan ligger vi an egentlig? På 29% bare. 24, ja, ok. Det er greit, ja. Vi må nok snart ned for å dusje litt her. Men vi prøver å pushe grensene mest mulig. Hva griner du for? I don't know. Sikkert fordi hun ikke fikk det hun ville ha av Jasmine, og at hun er nå over en stor oppgave. Jeg har egentlig litt lyst til å grine for det. Å gud, der ble den møkket jente. Gå ned i dusjen, supert. Og så tror jeg kanskje at du kan sitte på do etterpå. Hva er du kjedelig for? Kjedelig film av å se en film. Den filmen der var virkelig noe av det mest søvndyssende jeg har sett. Yes! Kan du gå på do? Og så kan du ta så... Ja, hun skifter om til trening, sånn trekke noen straps, så jeg gidder ikke gjennom det. Du kan gå tilbake hit og trene mer. Der har vi fått det morgensimmetrekket. Supert! Ferdighetene er bedre om morgenen. Yes! Der nådde vi maksimalt kroppspotensial. Herlig! Hvordan ser hun... Men da er det jo mest den der muskelgreia da. Supert. Vi må fortsatt øke 2 nivåer til i den fysiske formen her. Hei, jeg hørte at du har blitt venn med Markus Flex. Han er ganske kul. Jeg visste ikke at vi var venn med han, ja. Ja, vi er faktisk venn med han. Oi, det visste jeg faktisk ikke engang. Å herregud, denne sangen er litt morsom, men samtidig så er den litt så maset også. Indy, kan du være så snill, komme deg opp til nivå 10 snart. Jeg er på 80% nå. Bra, da hopper den etter 71%. Det er så dårlig gjort! Royalty report på 132 millioner. Ok, kan du presse grensen litt? Sånn at vi blir ferdig med denne nå i dag. 85%.
Kom til nivå 9 i fysisk form. Nå kan Indy trene på slåss med andre simmer, bare for moros skyld. Hva skjer med deg? Du strakk en muskel? Ok, da skal du få lov til å slippe. Det vi kan gjøre da, at vi da går opp en etasje og går og spiser. Kan du hente rester der? Æsj, du, nei, æsj, den stinker. Kan du gå og spise BLT-lunch i stedet for? Og vi skal ned en etasje. Det i orden, det vet du. Egentlig ikke, men så det det. Nå går det takk og lov litt kjappere, da, fordi jeg fjerner den veggen der. Der går den her straks ut, da kan vi fortsette å trene etter det. Vi må egentlig være litt sosiale nå også, den begynner å bli gul. Men ikke noe stress enda. Kan du gå... Indy kan ikke trene med en strekk i muskelen, men da snakker vi litt med han. Vi kan ta flørte litt med han der. Kan bli flørte med en gang. Kan du... Ja, bare flørte litt mer, du. Og så tar du... Nei. Hvor lenge det der igjen da? Du skal gå ut nå. Spør om single. Det litt sånn kleint å stå og flørte med noen som har en dame. Eller en mann. Han single. Ok, greit. Men vi kan ta trene sammen her. Så gjør vi noe i sosialt, for da får jeg opp den her. Det egentlig veldig greit. Men det kan være at jeg får den opp fordi Jay står og snakker med oss. Det vet jeg ikke. Det mest sannsynlig på grunn av det. Yes, en trener. Du kan plutselig trene meg. Nei, det kan jeg ikke. Men hun står jo og gjør det. Trening ved innsikt av å ha mentor. Indy får mer ut av løpningen med alle tipsene. Indy blir nesten god venn med Angel eller Angel, eller hvordan du vil uttale det. Hvordan legger vi den her? Hvor mye har vi igjen før vi kan fullføre den her? 50%. Almost there. Kom igjen nå, Indy. 62%. Dette klarer du. Girl power! Woo! Vi starter på 70%. Come on, girl. 75. Nå nærmer det seg fort. Dette gikk jo kjempefort da, når vi har denne mentoren her. Great! 80% nå snart. Yes! Girl power! Hvis denne pulsen dropper ned til sånn 60% eller sånt nå, så begynner jeg å grine. Snart 90%. Kom igjen! Dette klarer du! Indy! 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 Kom igjen! Woo! You can do it! 99%! Ja! Goal! Få en sim til å nå den øverste nivå i fysisk form. Ambisjon fullført! Woohoo! Gjennom en masse svette tårer har Indy endelig oppfylt drømmen om å bli en ekte kroppsbygger. Da vi får tildelt et langt liv, Indy kommer til å leve lenger, og det trenger han med takk på alle planene vi har på denne. Kom til nivå 10 i fysisk form. Nå kan Indy trene andre simmer, og vi har fullført hele ambisjonen om kroppsbygger. Det vil altså si at nå har vi lov til å fjerne alle møbler, det ingen restriksjoner. Sweet! Men det koster da 200 per, så det jeg da tenker at vi gjør at vi... Nei, du ikke reiser hjem, hun trenger å dusje. Vi må få gjort det først. Så slipper vi å reise tilbake igjen her, og hun må også på do, så det også skal vi lov til å gjøre. Da hun på vei i dusjen nå. Godt jobba, Indy. Du har trent i... Ja, det vel over 24 timer i strekk nå. Jeg husker ikke helt når vi dro hit først, men det i hvert fall lenge hun har trent i strekk nå. Så det neste jeg tenker at vi gjør her da, kuratoren. Fordi da kan vi få fjernet de maleriene, og da har vi absolutt null restriksjoner. Hvor finner vi den? Det under natur, tro? La oss se sted. Natur, har vi der kuratoren. Hva på den? Samlet 5 krystaller, samlet 3 frosker og 3 fossiler. Det kan vi få til her nå. Kan vi ta og hente posten, for der lå det noe i postkassa vår. Men skal vi se, det kanskje ikke så veldig enkelt å drive og lete etter det nå i mørket her, men vi prøver det allikevel. Det vi også kan gjøre å samle de her, for den kommer vi tjene litt penger på. Der har vi en som vi ikke får til med den på. Nei, jeg gidder ikke å bli med her på klubben nå. Der fant vi en gagat, det 1 av 5 krystaller. Toppers. En kalkstein, det ikke noe det vi leter etter, men det noe mer enn nede her, så vi kan gå ned dit. Høst fra 50 ville planter i The Sims 4. Wow! Det var litt lite med ting her, så jeg tror kanskje at vi reiser til skrentene for å se om det noe mer der. For det var mest bare sånne ville busker og sånt som var her.
Da reiser vi dit. Da vi kommet oss til skranten her. Skal se om det noe mer vi kan finne her. Det ser dårlig ut altså. Mens vi drever og leter, så tror jeg kanskje at du bare skal ringe en venn. Du ring Elsa, du prater med henne. Det var ikke akkurat så veldig mye mer å finne her da. I det hele tatt faktisk. Det var ingenting her. Da tror jeg kanskje at vi reiser da i en av parkene, men vi må bare få opp det sosiale her, for den var helt på bånd. Men Willow Creek kanskje? Det jo selvfølgelig ingen her, men det du kan gjøre er det du på vei til å gjøre nå. Supert. Så du kan jo egentlig spille med... hva er det han heter igjen? Victor! Victor litt sint, men det helt greit, så han blir ikke fikk bedre humørt. Nei, klapp igjen! Bare få opp det sosiale og morva her, så ting ganske til backers. Og den hygiena kan vi bare gå inn og vaske oss om 18 ganger, så blir det regnet. Ta med den her, vi bare tar med alt. Det vi ikke får bruk for, det som selger. Det mangler egentlig bare det her i fossilene. Hvor det jeg finner de av? Jeg trodde jeg fant de på steinere. Men er det kanskje de som i de her kapslene som driver og graver opp? Det har jeg ikke tenkt over. Jeg tror egentlig det bare sånn der My Sims Trophy og sånn tull. Ja, det var rett og slett det var. Men hva står det her? Fossiler kan finnes ved graver ved spesielle steiner. Jeg trodde det var de steinene jeg hadde drivet ved. Aha, få ut fossil! Herlig! Herlig, herlig, herlig! Gjør det en gang til. Nei, Indi! Åh! Dussen. Ja, ja. Det kostet ganske mye, så du får bare spise den. Der fikk vi den ferdig. Da kan vi fjerne absolutt alt i hele huset. Det egentlig bare veldig fint. Da kan vi fjerne alt av malerier og alt. Så det neste jeg tror vi går over på da, den freelance-botanikeren igjen. For å da bli ferdig med den hagen. Vi skal da utvikle 5 forskjellige planter. Vi skal prøve å spise ferdig, og så stikker vi da bort hjem igjen for å få fiksa ting. Sånn, og så reiser vi hjem. Så det vi da gjør at vi går over hit. Og så, oi, vi må vanne de plantene her også, ser jeg. Men der har vi da 5 stykker. Så det vi først og fremst gjør at vi høster inn alt. Nei, ikke høster alt, for da tar jeg sikkert ting ut også. Høst den, så kan du utvikle den. Av en eller annen grunn så får jeg ikke gjort noe med det. Vi kan ta så sjekke om den... Oi, vi har 2 stykker, det visste jeg ikke. Nice! Vi kan sjekke om de ekte, så får vi litt ekstra penger her, før vi da begynner å fjerne absolutt alt i hele huset her nå. Altså i første etasje er det veldig merke, for jeg har ikke lov til å gå opp i andre etasje enda. Men det tror jeg kanskje at vi skal få gjort snart, sånn at jeg får begynt å fjerne ting oppe der også. Gjenstanden ekte, så da kan du så sende den tilbake, så får vi tjent litt mer der. 3740, og så kan du da sjekke neste gjenstand. Dagens post levert, da tror jeg kanskje... Åh, nei, det var ikke det jeg trodde var. Oi, shit, skal vi på jobb i dag? Det har jeg ikke tenkt over. Run, girl! Åh, herregud, jeg skikkelig for sent, eller? Åh, jeg skulle begynt klokka 8. Shit. Jeg har ikke fått meg varsel noen gang at jeg kommer. Ja. Sånn kan det gå. Så vi utvikler 2 av 5. 3 av 5. Jeg husker ikke hvem som de 2 siste som ikke har fått utvikle enda. Kom til nummer 6 i hagearbeid. Indi på ferd med å bli en skikkelig hageproff. Det kan hende at andre simmer begynner å gi henne komplimenter for hagen. Det håper jeg virkelig ikke, for den er ikke bra. Ja, men vet du hva? Det jeg tror vi kan gjøre her i mellomtiden er å få fjernet litt sånn ting inne her. Vi må også få betalt det der regningen, og vi var den på igjen. Kanskje vi bare skal ta den med en gang. 30.910, så da legger vi da til 25.382 som vi har da fra før. Da skal vi da skrive inn testing sheets, og så money. 56.292 simoleoner. Og som dere ser der, så forsvant ikke jeg der nå, fordi jeg har klart å gjøre om de hurtigpassene mine for at det ikke skal skje. Jeg så flink. Så betaler vi regninger. Kjedelig, men nødvendig. Sånn. Det neste vi da gjør nå, at da kan vi da fjerne, hvor mye var det for den? 200 per ting som igjen nå i første etasje. Så da tar vi da den summen vi har her, og så deler vi da det på 200.
Det vil altså da si at da kan vi fjerne 126 ting her nå. Når vi da ferdig, så da sitter vi da igjen med 182 semillioner. Men vi har fjernet en god del her nå. Vi jo da ferdig med hele kjøkkenet, hele her, hele gangen, og bortover her, og her, og de to toalettene her, og så det igjen det store rommet her, pluss da med en lille barn der. Så vi da ferdig da med å få fjernet ting i første etasje. Men vet du hva, folkens, da tror jeg kanskje at jeg takker for meg for denne episoden her nå, og så ses vi snart igjen. Ikke glem å subscribe meg hvis du ny her, eller fremdeles ikke på at du gjort det. Og ikke glem å legge igjen en tommel opp hvis du liker denne videoen her og har lyst til å følge med videre. Og så ses vi snart igjen. Ha det bra!